Studio 64 et treningssenter for kvinner over 50. Sentralt plassert ved Majorstuen T-bane har de et beskjedent lokale. Senteret tilbyr primært gruppetimer, blant annet undervist av Mette Sjøvall. Ja, så jeg vil si at først og fremst så gir det glede av at kroppen beveger seg og i bevegelse. Vi har jo selvfølgelig mange som har litt vondtere knær og litt armer og sånne ting, og lærer de til å bruke kroppen riktig, og så plutselig så merker de ikke disse vondtene sine. Så det meningen med det. Få kvinner ut og trene og ha det gøy. Jeg begynte å trene her 6 uker etter at sønnen min var født. Han var bare fylte 44 nå i august. Og jeg går her fordi at det er en helt nødvendig ting for å overleve. Rett og slett å holde meg i form. Jeg synes det er helt fantastisk. Jeg har vært innom mange treningsstudier, men alltid kommet tilbake hit. Og nå skal jeg være her så lenge jeg greier å bevege meg. For å sikre at medlemmene finner en treningsform de trives med, har Studio 64 delt inn treningene sine i 4 ulike kategorier. Mette Sjøvall underviser i såkalte grønne timer for styrke, kondisjon og smidighet. Dette er kjent som timene med høyest intensitet. Her du hører på dem når de kommer seg ut, de er skravler og de kommer seg aldri hjem. Så er det jo, vi er jo forskjellige, noen er jo ensomme og alene og synes det er deilig å gå ut, og noen går her hver dag. Selv om de har reisevei og T-banen og allting, så kommer de. Så det er veldig sosialt. Og så er det jo klart, det viktigste er jo det, du får glede med andre, og så får du en styrke i kroppen. Og så er det veldig hyggelig miljø her, altså man treffer folk man blir kjent med, noen ganger tar man kaffe etterpå, så det blir en slags bonus å kunne gå og ta en kaffe der for den der franske kaféen der borte.